Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så har vi Glossy Box Unboxing. Vi er litt sent ute med denne den måneden her, fordi vi har vært på tur frem til i går, og så vi fikk ikke hente den før i dag. Men det gjør ikke noe, vi åpner den likevel. Når jeg hentet pakkene, så synes jeg min virker litt tyngre enn Pia sin, så hvis Pia kjenner... Ja, det gjør han. Han gjør det? Ja. Så jeg er litt ekstra spent da i dag. Beauty Kick er månedens tema. Vi prøver å ikke se for mye på den der. Ja, jeg ser jo med en gang noe jeg har fått som ikke du har fått. Men jeg ser også noe du har fått som ikke jeg har fått. Det her er Lykke by Julie. Eller Julie, som det også kan hete da. Det er facial serum, altså ansiktsserum i en sånn liten prøvestørrelse. Originalproduktet koster 489 kroner for 30 milliliter. Det er jo sample på der, så... Ja, så det her er jo en sånn der... Altså, jeg synes det er helt greit å få samples, men jeg synes på en måte det at når du får den der som du står sample på, det er sånne ting som blir gitt bort gratis i butikken. Mm. Da synes jeg det er dumt at det er et av produktene som tels i esken. Ja. Da burde prøven vært litt større, synes jeg. Ja. Jeg fikk den her i stedet. Det er Garnier Response Body Soothing Hydrating Lotion, Oat Cream og White Almond Milk. Fancy. Oat Cream, faktisk. Og det her da er da et originalprodukt og koster 39,90 i butikken. Neste er In Transit Camera Close-Up. Det er maske, fuktighetskrem og primer i en. Jaha. Så det funker da. For å si som det er originalproduktet av det her er på 40 ml, det her er 20 ml. Så det vil si at den koster 180 kroner hadde den her kostet i butikken. Den lille her? Den lille her hadde kostet 180 kroner. Så har vi merket det, for det er This Works heter merket. Ja, Modern Natural Beauty. Men jeg merker at det kommer veldig an på hvor mye produkt det er inni den... Jeg tror ikke det er noe man kan si lysegul. Det er alt for tjukk plastikk. Okay. Det bør være bra for at det skal liksom være verdt så mye, herregud. 180 kroner. Hei, hallo. Nei, nei! Så har vi en Model Launcher Brows i fargen Taupe, og det her er en eyebrow pencil. Jeg har faktisk begynt å bruke en sånn eyebrow pencil som vi fikk i en annen glossy box. Så jeg har endelig begynt å bruke noe annet enn bare Easy Peasy Brow Gel på bryna mine, så det kan jo faktisk hende at den her... Hvis jeg får den opp, da. Den koster 120 kroner i butikken. Ja, jeg har aldri hørt om merket for før. For 10 kroner ekstra, så pakker de den opp for deg. Neida, vet du. Det evige store spørsmålet nå er jo om det er... Er det sånn double-ended? Å ja, det er smart, for det er sånn spoleting på den ene siden, og så er det fargen på den andre siden, men spørsmålet er jo om er fargen passer. Den er veldig hard. Ja, så jeg synes han nesten er lilla, ja, altså. Ja, det var det jeg også. Men for all del, vi tester den ut, og så ser vi om fargen passer til oss. Jeg tar opp det som jeg er leppeproduktet, for dere vet jo hvordan jeg liker det. Det her er en Medusas Makeup Lipstick. Cruelty free. Woohoo! Oi. Skal vi se. Digge pakninga, da. Firkanta og... Jeg har fått i fargen Sugar Daddy. Oi, det var fin farge. Jeg likte faktisk den fargen her veldig godt, ja. Han var lysere enn det jeg trodde han skulle være. Så det siste vi har fått er den øyenskyggen her. Det er en sånn øyenskygge refill fra Nabla. Og jeg har fått fargen... Ground State har jeg fått. Ground State har jeg også fått. Det tok meg bare et øyeblikk å finne ut hvor han sto. Men jeg har sett, hvor skal jeg ta vare på den her nå? Holy moly. Oi. Den fargen var absolutt nydelig. Sånn. Litt sånn metallic farge. Jeg digger den. Den var faktisk veldig, veldig fin. Og... Jeg tror den kan bli veldig fin sånn hverdagsfarge, egentlig for meg i hvert fall. Det eneste som er litt dumt er at vi har fått en sånn refillpakke, for jeg vet ikke hvordan jeg skal... Jeg har liksom ikke noe sånn sea palette eller noe sånt noe som jeg kan ha med. Den øyenskyggen her koster 65 kroner. Det var ikke så gærent. Det var ikke så gærent. Altså, det er mye. I det hele tatt. Selvfølgelig, men... Men siden det er sånn single, så kunne du på en måte funnet deg noen farger du likte veldig godt, og så kjøpt dem, og så hadde du liksom ikke trengt å kjøpe mange andre. Nei, jeg har faktisk... Jeg merker at jeg har veldig lyst til å
prøve mer av det her, for den øyenskyggen her likte jeg veldig godt. Hvorfor man har kjøpt sånne ting enda, tror jeg? Verdimessig i den esken her er det helt, helt fantastisk. Jeg likte også det at vi har fått veldig mye, altså vi har fått mer sminke i den boksen her enn vi har fått på lenge. Det var en sånn ordentlig sånn fin sminkeboks. Det er lenge siden vi har fått så mye sminkeprodukter i en eske. Over til hva vi er mest og minst spent på. Minst spent på er jeg på den her. Jeg skal innrømme det at det er ikke sikkert jeg hadde valgt den her hadde størrelsen vært litt større. Men jeg synes det er litt sånn, når det blir på en måte det som er veldig klart og tydelig at er en gratis prøve som du kunne fått i en butikk, så synes jeg det er litt synd å ha det med på tellinga, for det tar bort et produkt på en måte. Ja. Spesielt når alternativene er de to her. Ikke sånn, men altså, hvis man skal være pirkete på det da, så er det lite rettferdig at den, av de to tingene du kan få, så er den ene en sånn bitteliten gratisprøve, den andre en full størrelse krem. Mest spent er vi på øyenskyggen begge to. Det er jo da mest fordi at, altså, hvem liker ikke en god øyenskygge? Sånn at vi er veldig spent på å prøve ut den og teste ut og se om det kanskje går an å få forskjellige styrker på den, om han er lett å blande ut, bare... Og særlig siden vi likte fargen. Ja. Det er innimellom som man får øyenskygger som på en måte ikke er farger du kan bruke veldig ofte. Men det her er en sånn fin hverdagsfarge. Da sier vi bare tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar og fortell hva dere syns om denne månedens glossybox. Og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det!